Øving 1, oppgave 3b. Finn en eksplisitt sammenheng mellom prisen X og etterspørsel Y når denne tabellen var oppgitt. Så fant vi også fra oppgave 3a at korrelasjonskoeffisienten var akkurat minus 1. Det betyr at da vet vi at det er en eksplisitt lineær sammenheng mellom X og Y. Og siden den er minus 1, altså negativ, så vet vi også at det er en negativ lineær korrelasjon mellom X og Y. Så la oss finne den sammenhengen, og da bruker jeg, sånn som det står i oppgaven, topunktsformel. Formelen som var oppgitt, som sagt, ja, i oppgaven, som er Y minus Y1 er lik Y2 minus Y1 X2 minus X1 gange X minus X1. Og da kan vi velge X1, Y1 og tilsvarende X2, Y2 som to vilkårlige punkt ut fra tabellen. Altså, vi kan for eksempel velge det her, og da har vi valgt at X-en er da for eksempel X1 lik 47, og når vi valgte den, da må vi velge den som lik Y1. Da er vi ferdig med det ene punktet. Så må vi velge et annet punkt. Og vi kan da for eksempel velge det punktet her. Og dersom vi gjør det, så blir dette det vi kan kalle X2. Og det her er det vi kaller Y2. Og med det valget så får vi Y minus Y1, altså 106, er lik. Y2, som er 146, minus Y1, som er 106. X2, som er 27, minus X1, som er 47, gange parentes X minus X1. Og X1 er da 47. Så tar vi og regner ut denne brøkken. Så la oss gjøre det. 146, og så må vi ha en parentes. 146 minus 106, parentes slutt, delt på, parentes start, 27 minus 47, 27 minus 47, parentes slutt, og execute. Og da får vi nøyaktig minus 2. Altså, vi får y minus 106 er lik minus 2 gange parentes x minus 47. Og da kan vi igjen bruke pillmetoden som vi lærte om i matematikk, nemlig at vi tar minus 2 gange med x, og også gange med den. Og da får vi y minus 106 er lik. Minus 2 gange x er jo bare minus 2x. Minus og minus gir pluss. 2 gange 47, det er 94. Så da, det vi gjør til slutt er å ta den karen her og bare flytte over på andre siden. Og når minus 106 flyttes over på andre siden, så blir det pluss 106. Og 106 pluss 94 er 200 blank. Og da får vi y er lik minus 2x pluss 200 blank. Og da ser vi at det virker som et rimelig svar. Fordi at her ser vi at vi har et negativt stigningstall i den lineære linja. Og det er jo nettopp det vi burde forvente, siden korrelasjonskoeffisienten var minus 1.